Velkommen til Finanslunsj med Fåne og Stovi. Og i dag har vi en spesialsending i anledning 8. mars. Og vi skal stille spørsmål om vi trenger 8. mars. Og vi står jo her, Tom, så da er vel svaret på det ja? Ellers hadde det blitt en kort sending. Ja, det er, trenger vi 8. mars? Nei, da kan vi gå hjem. Så vi må jo anta at vi trenger 8. mars, og at det derfor vi er her. Ja. Men vi to gamle gubbene kan ikke stå her og snakke om 8. mars. Nei, vi må ha med oss gjester i studio. Vi må ha med gjester i studio, og vi har fått med oss likestillings- og diskrimineringsombud Hanne Bjurstrøm og stortingsrepresentant Mathilde Tybing-Gjedde. Velkommen. Tusen takk. Så hyggelig å se dere. Ja, bra. Veldig hyggelig Fysisk. Å være her og ute, liksom. Ja, det er jo anledning til å komme ut av hjemmekontoret. Skal vi starte med deg, Hanne. Du har vel en sånn maratondag i dag, men det å være likestillings- og diskrimineringsombud, den jobben har du ikke bare sikkert fått fordi du har kompetanse, men fordi dette er noe du virkelig brenner for. Kan du huske første gangen du var med på et 8. mars-arrangement? Det kan jeg veldig godt. Det var i 1975, og det var samme året som var FNs første sånn kvinneår. Og det var en veldig stor opplevelse for meg, fordi at jeg var 15 år, og jeg hadde en liten stund gått med sånn ryggsekk med sånn kvinnemerke. Og jeg gikk på Bjørnsen skole, og det var ingen andre enn meg, kan jeg bare love deg, som var opptatt av det. Og det var ikke populært, liksom. Og så var jeg plutselig dette toget hvor det var så mange andre som liksom gikk med merker og var enige med meg. Og det var en veldig god opplevelse faktisk å oppleve at man ikke, det var ikke jeg som var bare helt sær og merkelig. Det var ikke du som var rar. Det var mange akkurat, andre som var opptatt av. Det var nok litt merkelig akkurat i den sammenhengen på Bølsen skole da, men ja. så har jo tingene endret seg. Husker du liksom, hva var hovedkampsaken og parolene i 75? Det burde jeg sikkert huske. Ja. Det var jo en helt annen tid, det må jeg jo si. Selv om jeg er jo fortsatt opptatt av at 8. mars er en viktig dag, så var det klart til 75, så levde vi et helt annet liv i Norge. Det var vel rundt da vi hadde denne såkalt, eller hvor vi hadde avgjørelser i Høyesterett, ikke sant, som sa at kvinner må gå før menn i oppsigelsessaker fordi de antas å være forsørget. Altså bare, ikke sant? Det var litt settingen. Ja. Så det var jo et mye, mye større saker. Ja. Uten at jeg vil det si at vi ikke har viktige ting i dag, så var det så grunnleggende forskjeller og grunnleggende liksom, strukturelle forskjeller både på muligheter og situasjonen for menn og kvinner i Norge. Men er det en utfordring? Når vi snakker om vi trenger 8. mars og sånn, at det liksom ikke er de samme veldig sånn tydelige kampsakene som er liksom av grunnleggende karakter? På en måte. Jeg har ikke noen problemer med å komme med mange veldig viktige ting. Men på en måte så tror jeg det er det, fordi at det var liksom enklere å mobilisere på den tiden. Ja. Samtidig så opplevde så var jeg engasjert i dette mange år, og så må jeg være ærlig og si at så gjorde jeg min juridisk karriere og falt litt ut av hele 8. mars-tankegangen. Og så begynte jeg liksom å bevisstgjøre meg litt i dette igjen, og da ble jeg veldig overrasket over hvor mange unge kvinner som var veldig, da hadde du fått feminismen tilbake på en måte. Et ord som hadde vært skjellsord i ganske mange år. Og hvor mange unge kvinner som på en måte igjen så at det var litt kanskje andre forskjeller enn det vi var opptatt av. Så jeg tror faktisk at det er et stort engasjement der ute, selv om ikke du har de sakene. Mathilde, hva er ditt forhold til den dagen, til kvinnekampen? Altså jeg kom nok inn i den generasjonen der, da, som egentlig har prøvd kanskje å ta litt feminismebegrepet tilbake, kanskje utvide det litt. For jeg opplevde jo da særlig de 8. mars-parolemøtene og diskusjonen rundt toget, at det ble ganske snevert. Og en av grunnene til at man har hatt behov for å utvide det, er jo fordi at kampen har blitt mye mer pluralistisk. Litt fordi at hvis man var på 70-tallet hadde veldig klare sånn, dette må staten gjøre, dette endring i regelverket som er helt nødvendig for likestilling, så har vi kommet her hvor løsningene er egentlig ganske omdiskutable. Altså, mange av løsningene avhenger egentlig av grasrotbevegelser, ikke bare en endring i regelverk. Det er kulturendringer, det er holdninger, det er bevissthet. Det er på en måte en bredere kamp, da, mener jeg. Og da mener jeg også at man har hatt behov for å utvide likestillingsdebatten og feminismebegrepet. Ja, for nå handler det jo vel så mye om menns holdninger som om lovverk, egentlig. Gjør det ikke? Ja, men ikke bare menns holdninger. Jeg hadde meningen, det handler om holdninger. Men jeg tror på en måte det er ikke egentlig kjønnsspesifikt heller. Det er også, jeg tror mange av de strukturene vi har, da, hvis man skal kalle det, og her er jo kanskje vi litt uenige litt av til om struktur, hvor bevisste de er. Men jeg tror jo det er
gjør at jeg tar valg som jeg tar valg på bakgrunn av at jeg kvinne. Men for meg så kan det anses som frie valg. Mm. Og så spørsmålet i hvor stor grad skal man endre på det? Og i hvor stor grad har vi egentlig litt ufrihet da? For eksempel på en arbeidsplass i ubevisste liksom, holdninger og strukturer. Mm. Ja, Hanne, du var inne på det. Du sa du kunne liste opp en rekke saker som er viktige fortsatt for kvinnekampen i Norge. Hva er liksom de par viktigste sakene du ser nå? Er det strukturelle ting? Ja, det skal jeg komme til. For som jeg bare får lov til å si, vi har snakket, altså, nå kommer jeg virkelig på hva som motiverte meg som ung, og som jeg tror dessverre fortsatt gjelder i dag. Og det var at jeg følte at det var så mye mindre rom for meg til å være liksom, synlig og ta rommet og være liksom, ja, være morsom, være brautende. Kvinner er brautende når de tar et rom. Ja. Mens det kunne gutter, og sånn er det faktisk veldig mye enda. Og jeg tror i hvert fall veldig mange kvinner føler på det. Mm. Så det er liksom en ting som er litt mer strukturelle som du var opptatt av. Men andre ting, ja. Altså, hvis jeg skulle sette nummer én, så tror jeg det er vold mot kvinner. Vold i nære relasjoner. Jeg må alltid si at også menn utsettes på vold, for det gjør de, men det er en så stor overvekt av kvinner. Minoritetskvinners rolle i dette, vi vet at de er overrepresentert på krisesentrene. Negativ sosial kontroll. Altså, det er veldig mange kvinner som lever under veldig andre forhold enn det vi presumptivt gjør. Så det er det ene. Og så er det selvfølgelig lønnsforskjellene. Men de er veldig komplekse, for det skyldes jo at kvinner og menn jobber på forskjellige steder langt på vei. Så vet vi at kanskje i finanssektoren nettopp, så er det nok noen lønnsforskjeller som ikke kan forklares med det. Så vi har også den utfordringen. Og så er det nettopp dette med at vi vet jo fortsatt at kvinner og menn har ulike ansvar for omsorgsoppgaver og så videre. Det er nok jeg et anbud som er litt mer nyansert på, for at det er jo noen arbeidsdelinger man gjør, og hvis ikke de blir bestemmende for muligheten til å gjøre karriere og komme ut, så er jo nok jeg litt som mener at da får man organisere litt det livet selv. Mm. Men ofte så blir det faktisk litt bestemmende på hvem som kan gjøre karriere, og det gjør, vet vi, typisk i denne bransjen her. Mm. Sant? Men du er inne på det, litt sånn strukturelle ting, altså det at kvinner hever stemmen og er med i det offentlige rom. Jeg har jo fortid som skribent, og jeg merket jo når sosiale medier kom, så fikk jo de kvinnelige kollegaene betydelig mer juling i sosiale medier enn det menn fikk når man hadde skrevet noe et eller annet sted og publisert det. Er det en opplevelse på Stortinget også, for eksempel? Altså at det er vanskeligere å være kvinnelig stortingsrepresentant enn mannlig, fordi at du liksom får mye mer juling i sånne kanaler? Altså, jeg tror dessverre at nå får politikere generelt mer juling, både menn og kvinner. Men jeg tror nok kvinner får en annen type kritikk, som går mer på person. Og så på en måte tror jeg også, og det ser man jo, i liksom at kvinner skyr kommentarfelt, kvinner i større grad er liksom unnvikere til å lese nyhetene. Mm. At man drar seg litt lenger fra samfunnsdebatten, sånn at hvis du ser kommentarfeltene, så er det dominert av menn. Og det påvirker også hva etterlatt inntrykk er, og hva som står sterkt i befolkningen av saker. Så det er klart, det er noen, jeg tror på en måte kvinner i samfunnsdebatten er en ganske har en utfordrende rolle her, fordi at vi deltar mindre, og så blir vi også kjøvet ut. Og jeg husker det var en gang, men så prøver jo da noen tradisjonelle nyhetskanalmediene prøver jo på en måte å kompensere for det. Så jeg husker den gangen Dags og Datten ringte, og så sa jeg kan ikke delta. Og så begynner de å si, men du er kjempeflink. Ja, takk for det, men jeg kan ikke delta. Men da, på en måte, da har de lært sånne tips for å dra meg med. Så det er jo, de prøver jo da, det skal de ha. Men det er jo som Hanne var inne på også, altså kvinner, altså menn som viser engasjement, de er engasjerte, men kvinner som viser engasjement, de får plutselig sånn kjeftesmell og sinna og sur. Ja. Altså, og det er kanskje særlig kanskje i politikken, for det handler mye om engasjement, noe man tror på, man brenner for det. Og går på holdninger. Ja, altså dette er en påstand jeg skal være forsiktig med å si, men jeg tror kanskje at jeg kan irritere folk mer i samfunnsdebatten eller i politiske diskusjoner enn det en mann som hadde argumentert på samme måte ville gjort. Mm. Det tror jeg kanskje. Så det, men også dette, ja, men det er jo et kjempeproblem. Ja. det betyr jo det at du blir, altså du må argumentere annerledes, fordi at du er bevisst på at du irriterer folk hvis du hadde argumentert på den måten du egentlig hadde lyst til å argumentere. Men her har vi et stort problem.
Ja, for at dette har man jo mange undersøkelser rett og slett på, og som viser at kvinner, og særlig kvinnelige politikere, trekker seg vekk fra både posisjoner, men også fra debatt, fordi de blir utsatt for mer hets. Menn blir også utsatt for mye hets, men det er en annen, som du sa, en annen type hets, og veldig ofte litt sånn seksualisert hets, som treffer veldig ubehagelig, og som kan oppleves som veldig truende. Og dette vet man, og det er et kjempeproblem hva man skal gjøre med det. Det er noen som har blitt, noen land driver og jobber med noen type måter å redigere på. Vi ombudet jobber nå med dette for å finne rett og slett sånn såkalt best practice i verden, for å komme noen forslag opp imot myndighetene. Men det er ikke noen sånn quick fix på dette. Det som kanskje er bra er at vi vet også nå at det er stort sett en mindre gruppe. Institutt for samfunnsforskning hadde nettopp en utredning om dette, som viste at det er, de der virkelig brutale, altså virkelig rå debatten, det er nok, det er en mindre gruppe menn som holder på med. Og det er litt viktig å vite, for det gjør jo at vi ikke skal miste tro på at alle menn sitter og sier sånne ting på nettet. Men det er like ille for damene når de opplever det. Ja, det, men det handler jo om at de store internasjonale tech-plattformene som byr på den muligheten til å få lov til å kommunisere hva man vil i alle kanaler, også anonymt, må begrenses på en eller annen måte. Det er liksom, det er det eneste svaret her, er det ikke? Ja, jeg mener jo det. Og jeg mener også at du har jo, ikke sant, det er klart, hvor drøyere du kan uttale, handler om hvordan virkeligheten ditt har blitt snevret inn også. Ikke sant? Jo mer polarisert debatt du får ellers på en del meninger, jo drøyere kan man også stemple motparten. Og hvis kvinner har uttaler seg i debatter om klima eller innvandring eller lignende, ikke sant, så vet du at der blir frontene harde med en gang, fordi det allerede er såpass polarisert i samfunnsdebatten hos noen gruppe mennesker, og de som også engasjerer seg i kommentarfelt og så videre. Jeg tenker vi må snakke litt om ungdomskulturen, for det er jo noen som blir ganske forferda når vi hører russelåter og jargongen mellom unge mennesker og kalle hverandre bitch og den type ting. Altså, er det et tegn på at utviklingen går i feil retning? At man har liksom holdninger blant unge mennesker som kan forplante seg videre, holdt jeg på å si? Vet du, dette synes jeg er et veldig sammensatt spørsmål. Ja. Rent sånn, på kvinnedagen er det naturlig for meg å si at dette viser at alt, fordi jeg er helt forferdelig, altså de her russelåtene og den holdningen er bare helt forferdelig. Ja. Og så ser vi jo også, ikke sant, fra disse undersøkelsene i Forsvaret om seksuell trakassering av kvinner, særlig liksom rekruttene, ikke sant? Så jeg har også vært opptatt av at det er jo russen som neste runde liksom er rullet inn i Forsvaret. Så det er klart at det er noen holdninger der som er veldig, veldig alvorlige. Samtidig så ser vi at de fleste fedre og menn på 30 år i Norge, de går ikke og synger på sånne sanger som russen gjør. Jeg tror ikke de har de holdningene heller. Så det er veldig sammensatt. Det ligger jo noe der som man kan spille på. Samtidig så har jeg valgt å ha liksom tro på snittet av norske unge menn, at de russesangene representerer ikke hva de egentlig tenker. Og når de blir sosialisert inn i verden og arbeidsplassen og livet, så er det litt andre holdninger. Men altså, jeg har jo to ungdom som en har vært gjennom russetiden, og en datter som skal være russ nå i år. Jeg må si at det er så drøyt at jeg virkelig har, og jeg har kakka dem på skulderen noen ganger og sagt, hva er dette for noe, liksom? Og de har nærmest ikke reflektert over det. Så det er litt sånn jargong, og jeg tror ikke de tar så alvorlig. Men for meg er dette, altså jeg blir sjokkert. Ja, altså tekstene er jo, jeg tror alle er enige det er forferdelig. Det tror jeg de som synger på det på russebussen også mener, ikke sant? Hvis man begynner å høre etter. Jeg tror, her er nok jeg også litt nyansert, fordi at det har alltid vært debatt om dette, om pornografi, og det store debatten knyttet til hva er påvirkningsskapende for holdninger og så videre. Hvor jeg tror noe, totaliteten av det må man jo ta inn over seg. Men jeg tror på en måte ikke at man, at denne ganske lydige generasjonen vi har da, på mange områder, at de synger på sånne sanger på russebussen, og prøver kanskje å være litt kule ved å synge på det. Jeg tror ikke det er jo majoriteten av dem. Og så er det klart det skjer også seksuelle overgrep sånn i russetida, og det er veldig alvorlig. Men jeg tror man skal være litt nyansert til å tro at det går til at vi er et tilbakesteg. Det tror jeg ikke vi er. Nei, for disse russelåtene er på en måte ekstrem eksempler på det, men du har jo denne sosiale mediekulturen med kroppsfiksering, og man skal få bekreftelse på at man ser fin ut og pen ut, særlig jenter hele tiden. Altså, det er på en måte med på å bygge opp en sånn stereotypi. Og du har bloggere som sier at jo, grunnen til at jeg viser kroppen min er at det er feminisme, liksom. Altså, det er noen rare utslag, da. Og det er klart at, nå snakket vi om det helt sånn ekstreme, men
Men vi ser jo hos oss, ikke sant, veldig økning i saker om seksuell trakassering. Vi må ikke være naive. Norsk arbeidsliv, veldig mange utelivsbransjen, hotell- og restaurantbransjen, sykepleiere, altså helsesektoren, veldig mange saker med et arbeidsliv som ikke fungerer for kvinner fordi de opplever seksuell trakassering. Sånn at, og noen sammenheng er det nok mellom dette, men jeg tror vi må likevel skille virkemidlene litt, altså fordi at det ene er et holdning, men også et arbeidslivsproblem, hvor arbeidsgivere må ha et mye mer, være mye mer ansvarlige og ha en veldig klar og tydelig tone på at det er null toleranse for dette her. Og det andre håper jeg i likhet med deg er litt sånn ungdomsproblem. Men det er klart at bare det at du kan holde på med det sier jo noe om at det gir gjenklang et eller annet sett, så jeg skjønner at du er litt bekymret. Jeg blir bare litt sånn kvalt. Jeg synes ikke det gøy i det hele tatt. Men du, vi må... Jeg synes det var interessant det du var innom. Dette. Vi har ville utvide feminismebegrepet, ikke sant? Og kropp, da, for å ta det, ikke sant? Har jo alltid vært... I et patriarkalsk samfunn så er jo kropp det man prøver på en måte å ha kontroll over, og da menn har kontroll over. Og så tenker man da at kvinnelig frigjøring og likestilling er noe at du liksom kan... At du er helt fritt, da, kan gjøre akkurat hva du vil. Og så får man den debatten på sosiale medier som egentlig handler om at bøkker du som kvinne, særlig hvis du får penger for deg, og du er influencer, og du kan påvirke mange, bøkker du egentlig være litt varsom med hvilket valg du gjør, for det påvirker mange andre kvinner. Og da, det er en sånn ganske interessant diskusjon, egentlig. Jeg mener jo ikke at det er nødvendigvis mer feministisk og bygge opp og liksom få betalt og annonsere for produkter som bare handler om å forbedre egenskaper hos unge kvinner. Så det er liksom det, ja. Men du, vi er nødt til å snakke om hva vi kan gjøre. Hva vi kan gjøre. For vi er jo tross alt en arbeidsgiver og en arbeidstagerorganisasjon som er gått sammen om dette arrangementet. Hva kan arbeidsgivere og fagforeninger i for eksempel finansnæringen da, gjøre for å steppe opp og trekke dette enda et skritt videre? Og kan vi legge på ett lag til på det spørsmålet? Nemlig det vi har sett i nyhetene i dag, nemlig hvordan koronaepidemien og det norske arbeidslivet faktisk har ført til større lønnsforskjeller mellom kvinner og menn. Så at vi liksom har en slags sånn krise nå som på en måte vrir dette litt i gal retning. Ja, dette har jeg også veldig ulike syn på, for at jeg tror at noen må analysere, dette har jeg ikke hatt anledning til å gjøre, men jeg tror det er veldig viktig å analysere hva som er årsaken til det. Vi hadde jo et veldig, veldig lavt oppgjør for i sektorer hvor kvinner jobber, hele helsesektoren, altså offentlig sektor, prisverdig det, men jeg tror virkelig at de har forventninger om at de skal kompenseres nå i neste runde. Mens man har jo sett at i noen andre privatsektorer så har man ikke hatt det, og det er mannssektorene. Om det er noe av årsaken, det vet jeg ikke. Men og så har jeg også diskusjoner om at det er liksom et stort problem nå at kvinner har gjort mer hjemme enn menn i sånne pandemien. Jeg er ikke så bekymret for det heller faktisk. Jeg tror mainstream-familien fikser opp i dette når pandemien er over. Det som bekymrer meg er alle de strukturene som pandemien har vist at vi ikke har kål på. Altså... Volden i nære relasjoner har økt, den er grovere. Vi vet at det kommer til å bli veldig vanskelig for en del kvinner som trenger å komme ut i arbeidslivet, minoritetskvinner, å komme ut i et arbeidsliv som er mye tøffere nå, ikke sant, på ledigheten. Disse tingene er jeg mer bekymret for, og så er jeg selvfølgelig opptatt av å løfte lavtlønns kvinneyrker, og at, helse, og at vi må kvitte deltiden i helsesektoren, for det gjør jo at kvinner ikke kan leve av det. Men jeg tror vi må passe oss litt for å liksom hoppe med en gang på disse pandemieffektene og tro at de har en sånn langsiktig effekt. De bare underbygger de effektene som er der i bunnen og som ikke er gode. Ja. Mathilde, hvor mye skal staten blande seg inn for å løse opp i dette? Ja, det er et godt spørsmål. Kom an på hvilke problemer du peker på. Da. Nei, altså, det finnes jo nå en diskusjon, ikke sant? At vi har en frontfagsmodell som holder lønnsutviklingen nede. Det betyr at alle må forholde seg til den. En god del kvinneyrker må også forholde seg til frontfagsmodellen, og dermed så får man ikke det lønnsopprykket i typiske kvinneyrker som kunne ha utjevnet lønnsforskjellene mellom menn og kvinner, for eksempel. Og her er det jo liksom, staten er en part i de forhandlingene, så hvor mye skal man liksom... Altså, jeg tror man skal holde seg til frontfagsmodellen, jeg skal ikke stå her og vrake den, men jeg tror samtidig at mye av det du pekte på helt til deltidsproblematikken, helt åpenbart kan gjøres en del politisk grep for å sikre at du faktisk har... Altså, det er mulighet til å ha noe fleksibilitet for å kunne skape flere heltidsstillinger. Det er jo en ting. Og så klart har du...
det jeg har reagert på før, at de typiske kvinnedominerte yrkene er de yrkene som da, veldig ofte, man snakker egentlig om at det er varme hender, men ikke kompetanseyrker. Mm. Og så snakker man om disse yrkene som om det er da veldig ofte 100% kommunale, mens det er jo de sektorene her, eller de kvinnedominerte sektorene, hvor man kanskje kunne åpne opp for faktisk muligheten til å starte egen virksomhet, og til å kunne ha flere kvinnelige ledere og kvinnelige gründere. Mens her har man egentlig snevret det inn, og så begynner man å snakke om hvordan får kvinner inn i mannsdominerte, det tidligere mannsdominerte sektor. Det mener jeg er viktig. Mm. Men hvorfor ikke også tenke på mer innovasjon innenfor de kvinnedominerte yrkene? Mm. Det tror jeg også kunne vært et løft for kvinner i... Ja. Men det betyr samtidig et større innslag av privatisering, antagelig. Det vil jo bety det, ja. Mm. Men samtidig må man jo ikke glemme at hva skjer i la oss si, helsesektoren nå, da. Velferdsteknologi, teknologi kommer på mange ulike områder. Mm. Muligheten til å drive innovasjon er blitt større. Hvorfor kan ikke kvinner også være en drivkraft der? Mens nå er det fortsatt menn som tar det til den. Og da må vi motivere flere kvinner til å gå på den, ta den type utdanning, ja. Ikke sant? Og det er jo en utfordring som vi ser blant annet i finansnæringen. Ja. Og det er kanskje det viktigste. Det er skjønt tradisjonelle yrkesvalg som gjøres for, av 15-åringer, som påvirker hele karrieren. Og så er det jo da også, ikke minst i deres sektor, en utfordring at du har rekrutterer ganske mange kvinner inn, men det skjer et eller annet på veien på topp, og så står man på toppen og sier man har ikke nok kvinner i søkere, eller kvalifiserte søkere. Mm. Og så stiller man seg ikke selv spørsmålet, hva skjedde underveis her? Men nå snakker vi om to veldig forskjellige sektorer, altså helsesektoren og finanssektoren er to. Ikke sant? For i finanssektoren er det veldig viktig å sørge for at kvinner får til en rettferdig plass opp i ledelsessystemet. Men i helsesektoren så jobber veldig, veldig mange kvinner, og der skal man ikke bli leder, der skal man gjøre en god jobb. Jeg er enig ikke med de varme hendene, men man må sørge for at man får heltidsstillinger, og at man får en god og skikkelig lønn på alle nivåer der. Så det er veldig viktig å skille mellom disse tingene. Mm. Du, vet du hva? Vi kunne stått og pratet om dette her i 20 minutter til. Tusen hjertelig takk til Mathilde Tybring-Gjedde og Hanne Bjørstrøm for at dere kom i studio. Vi tar en liten pause. Bare ikke gå noe sted. Vi skal bare ha et lite sceneskifte, og så er vi straks tilbake igjen.